Nå det 1 dag igjen til den store styrkeprøven. Det starter i morgen. Det jo et langt ritt, 540 kilometer. Det kommer sikkert til å ta et sted mellom 14 og 15 timer, og jeg håper jo selvfølgelig å være først over målstreken i Oslo. Så det blir spennende. Man vet jo aldri helt hva som skjer på et så langt ritt. Det mye uforutsett som kan skje. Knut Sande, min erkekonkurrent, jo dessverre ikke med i år, så det jo litt synd, men sånn det. Jeg håper han med neste år, og så får jeg helt sikkert tøff utfordring fra de andre deltakerne også, så vi får se hvordan det ender. Vale, a ver, os miráis los dos. ¿Os miráis? Ya, ¿está aquí? Está aquí. Vos kuffe maravilla. Nem directamente. Gracias. Descansa. Venga, igual. Bueno. Ja, det her var Gran Fondo World Tour. Så det jo en sånn rittserie da, med forskjellige ritt rundt i hele verden egentlig. Så jeg har vunnet det 2 år på rad. Så i år så syklet jeg blant annet et ritt i Kazakhstan og i Sør-Afrika. Tillegg, skal vi se. Ja, de har jo også ritt i Sør-Korea faktisk. Så det mange spennende ritt i den kalenderen. Så i år så blir det vel, jeg har syklet et i USA. Og så blir det her, som også en del av det. Og så blir det forhåpentlig, ja, det blir Frankrike i juli da. Ja, der har vi konkurrenter også. Follo-gutta. Halla, Fredrik! Har du vært ute, syklet? Ja, det virker noe litt uklart. Vi sykling i morgen nå. Jeg tar det for det. Nei, vi får se. Altså, jeg må studere litt mer på startlista, men vi vet jo aldri helt hvilken form folk i heller. Men jeg håper at det blir mindre gruppe enn det var i fjor, altså, fordi vi var så mange over Dovre at det ble ganske dårlig kjør. Året før var vi 15 eller 16, og da var det bra samarbeid, og det gikk jo mye lettere med det. Men det jo meldt ganske bra vær, har du skjønt? Det værmeldingen har forbedret seg. I tillegg så må vi snakke om medvind nedover. Det det? Lett medvind, tror jeg. Ja. Og det hadde jo gjort bra da. Det jo ikke noen grunn til å bruke lengre tid enn man trenger. Så jeg tror egentlig jeg bedre slag enn jeg har vært tidligere, men man blir alltid usikker. Da. Så når det så langt, og så det så mye som kan skje. Ja. Så første målet jo å unngå uheld, liksom. Ja. Være konsentrert og ikke kjøre i hull da. Det jo det, ja, mye man tapper og sånt. Så får man ta det på slutten når man har krefter. Ja. Nei, jeg startet å sykle da jeg var 16 år, og elsket på en måte en frihetsfølelse da, når jeg var ute og syklet, og det gjorde at jeg fikk lyst til å sykle mer. Jeg ble veldig inspirert av det jeg så på Tour de France og så videre. Så ja, det gjorde at jeg dro ut med noen kamerater, og vi drømte oss bort, fantaserte om at vi syklet Tour de France, og det var utrolig gøy, og meldte meg til hvert inn i Follo Sykkelklubb. Og elsket egentlig. Jeg synes det var kjempegøy. Det var en utrolig god frihetsfølelse, og den følelsen har egentlig aldri blitt borte, selv om det klart at det både går litt fortere, og jeg har også lært meg til at det mange dager som tøffe da. Det mange tunge episoder på sykkelen. Det kan være dårlig vær, det kan være rett og slett tunge bein, det kan være at du har syra, fordi jeg sykler jo
mye ritt, og da det jo ofte høy intensivitet. Men fortsatt så det noe magisk for meg å være på sykkelen. Ja, det litt begrenset hva man får plass til i disse lommene da. Så jeg må jo lage en plan på det. Så jeg tenker å starte med vest også. Sånn at jeg har 6 lommer, så får jeg litt mer med meg. Så har arrangøren også energibarer som på disse stoppene da. Og det vel 5 eller 6 stopp. Jeg må sette meg nærmere inn i det. Men jeg husker jeg regnet på det at det var ca. 12 mil mellom stopp, som gjorde at jeg må beregne sånn 3 timer, da, mat i 3 timer. Jeg regner jo med at jeg kommer til å forbrenne rundt underkant av, ja, det litt, jeg sier rundt 10 000 kalorier i morgen. Det jo i hvert fall godt over 3 ganger så mye som, nesten 4 ganger så mye som man beregner for en daglig, hva skal jeg si, energibehov da, hos en voksen mann. Trondheim-Oslo nærmere en spisekonkurranse enn en sykkelkonkurranse, fordi det nesten de som spiser mest som har mest energi på slutten. Så det en kjempeviktig del av gamet, å få i seg nok mat. Livet, det former vi på mange måter selv. Vi blir veldig lett tatt av samfunnets rutiner her i Norge. Liksom hva som forventninger til et standard liv, men det ingen fasit da, på hvordan man skal leve livet. Og jeg tror det at det har gjort også at jeg har blitt bevisst på å tørre å ta de mulighetene som kommer da. Og de opplevelsene jeg kanskje kan få med på veien av det å være syklist. Men jeg har vel også lært og forstått mer meg selv og kjenne gjennom de siste årene og skjønt at det å kunne bruke livet og tiden sin på noe som givende og positivt da. Og kanskje man også da kan nå ut til andre, inspirere andre og være til noe godt for andre mennesker også. Det på en måte det jeg har lyst til å bruke livet mitt til da. Biosporten her til Pharma Nord noe som jeg veldig glad i da. En bra kosttilskudd med omega-3 fettsyrer. Så det har jeg veldig troa på da, å ta jevnlig egentlig. Så jeg tar det jo før Trondheim-Oslo. Jeg har ikke noen spesielt store doser i forkant, men bare holder gående for å ha i meg nok fettsyrer. Styrkeprøven jo et ekstremt langt ritt da. Så det som egentlig hovedsaken at man må være ekstra godt uthvilt, ha forberedt seg godt. Så da det egentlig bare å prøve å få spist. Det nærmer seg 1,5 time til start. Skulle helst vært satt opp litt tidligere og spist. 2 timer før start liksom, det bra. 3 timer kanskje helt perfekt. Men da måtte jeg stått opp klokka 1, så det var tidlig. Så nå får jeg bare spise og passe på at jeg ikke spiser alt for mye. Men jeg spiste mye i går, så det jo egentlig bare noe å få liksom toppa litt med næringen, og så være klar til start. Og hvis jeg spiser alt for mye, så blir man jo tung før start. Så det ikke noe om å gjøre å spise mest mulig nå, men ja, nå det rett før vi starter her. Nå skrur på GPS-en, det helt glemt. Vi ser om den holder helt til Oslo, det bør den. Nei, vi får se. Det ser ut som det meldt greit vær, så det var litt fare for at det skulle bli regn ut fra start. Nå det jo, det vått på veien, men det jo tørt. Eller tørt i lufta i hvert fall. Så det blir bra. Mindre enn 1 minutt til start. 1 minutt, ja. Jeg teller ned de siste 10 sekundene. 10, 9,
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og da det... Ses vi I Oslo. Allerede før Oppdal så begynte det å regne også, ikke sant? Det var jo bikkjekaldt. Jeg fikk heldigvis på meg en jakke. Selv om regnet sluttet da, så jeg hadde sikkert fått varmen, men det var greit å få varmen litt noen minutter raskere ved å kle på seg litt. Småsurt. Så det gikk egentlig veldig fint over fjellet og nedover dalen, og kom man til Kvam så begynte sola virkelig å skinne, så da var det bare å kle av seg igjen. Så det var en dag med mange opp- og nedturer egentlig, faktisk. Det var litt opp og ned, men jeg hadde en liten down, og nå løsnet det litt igjen. Så nå tar jeg enda. Kjørte nok litt tøffere enn dem. For meg var det muligheten. Så jeg kjørte det jeg hadde, følte meg ganske bra. Spiste det jeg kunne og var uvel og kvalm. Det var det som gjorde at jeg hadde mest energi når vi kom til Olavsgård. Så da gikk jeg til knallhardt rykk. Det var I hvert fall nok trøkk til at jeg fikk en god luke, og holdt egentlig et veldig bra trøkk inn til mål. Gi meg en klem av Joakim. Det var hardt. Det var mye opp og ned. Altså det var mange ganger jeg tvilte på om jeg hadde sjans. Til slutt så gikk det. Jonas Årsen. Ja. Uforskammet sykling. Ja, det var knallhardt. Altså, det er så mye taktikkeri og luresykling underveis at det er vanskelig, og det var mange ganger jeg ikke hadde troa faktisk. Det var tøft. Men holdt motet oppe da, holdt positiviteten oppe, og til slutt så var jeg sterkest, og det er utrolig deilig. Jeg følte jo at jeg hadde litt å vise etter fjorårets andreplass, og da gikk kalastoren med Minnesund, så det var deilig. Sånn, her har han fått på seg ledertrøya Jonas Orseth, som var på toppen av listene. Ja, pesten, nå kan du være Ja, det var en mektig opplevelse å sykle Trondheim-Oslo, for det er så vanvittig langt. Man får så mange oppturer og nedturer og mange opplevelser underveis, og det føles på en måte periodevis som det er evig til mål, for det går jo så sakte. Men samtidig så er det mye som skjer også da. Det er alltid noe å følge med på, alltid noe å konsentrere seg etter. Altså, jeg er jo ekstremt nøye på å ikke kjøre I hull og ikke gå I velt og sånn. Det var jo ikke noe uhell I dag I gruppa da, men du vet jo aldri, og sånne ting ødelegger jo helt. Så jeg var, ja, det var en lang dag med konsentrasjon og fokus, og heldigvis så hadde jeg krefter igjen på slutten. Så det var deilig. Når du sykler alene, så vil du komme til enkelte punkter der du begynner å stille spørsmål til hvorfor man gjør det man gjør, og man stiller kanskje også spørsmål til livet man lever, og hva som er viktig. Man skyver ofte litt ytre distraksjoner unna. Og disse her eventene har virkelig vært med å forme litt hvordan jeg ser på mitt liv, da, hvilke verdier som er viktige for meg, og hva jeg ønsker på en måte å utrette da, som menneske. Jeg synes det er ekstremt gøy å kunne være med å engasjere andre til noe som jeg tror
er med på å skape en positiv forandring, både for dem og for samfunnet. Et av disse prosjektene jeg har startet er Green Cycling Norway, som jeg og Thomas Rem vi startet for et par år siden, og har kanskje startet litt i det små og bygd det opp over tid, men jeg ser at de kampanjene og det vi har fått til har vært med å skape en positiv endring i sykkelmiljøet, og nå skal vi også arrangere en sykkelskole senere denne sommeren, og der håper vi at vi virkelig kan spre sykkelglede til de mange hundre barn fra Oslo, der mange av disse barna kommer fra kanskje vanskeligstilte familier og kanskje ikke har tilgang på egen sykkel, eller i hvert fall ikke mye sykkelerfaring, men vi håper at det kan være med å inspirere dem. Og det å se andre bli glade av det du gjør, det skaper en enorm tilfredsstillelse og mye energi. Jeg elsker å ta utfordringer og ta med meg opplevelser på veien, og det er mange tanker og ideer jeg har på hva som kunne vært kult å gjøre. Men det er vel så viktig å kunne være med å skape sykkelglede og forme litt sykkelsporten her til lands i Norge. Så det er også høyt på prioriteringslisten i de kommende månedene.